Hun bare 10 år gammel. Mange husker henne sikkert fra Norske Talenter på TV 2. På de to årene som har gått siden dette, så har folk hørt henne på internett 650 millioner ganger. Og forrige helg så spilte hun på et av de største TV-showene i USA. Og drømmen sier hun, å synge for hele verden. Men da sier moren, først må hun gjøre lekser. Lørdagsgjesten vår Angelina Jordan. Har du sett den? Nei, den der karusellen tar jeg ikke. Ok, hjertet hennes slår veldig fort. Gjør det. Jeg kan skjønne herfra, liksom gjennom jakka. Hun har spilt for millioner av TV-seere. Men møtet med spinnmonsteret på Tusenfryd blir i skumleste laget for Angelina Jordan Astar. Nei, jeg vil ikke. Ja, men det finnes ikke noe av skummelt. She started out singing in Norway. She won Norway's Got Talent. America, please give a big welcome to Angelina Jordan. Det slik vi vant til å se Angelina Jordan. Barbein på scenen med hvit kjole og blomsterkrans. Fly me to the moon and let me play among the stars. Forrige søndag opptrådde hun på et av de største TV-showene i USA, og nå strømmer det inn med tilbud. Jeg har lyst til å synge for hele verden. Sang betyr som å puste for meg. Eller jeg bare elsker syngen. Jeg vil si 90% av det som kommer inn må vi takke nei. Og det fordi at hun er liten, og så har vi prioritert at framfor alt så er skolen viktigst. Og så takker vi ja til gjerne morsomme arrangement. Til daglig går Angelina Jordan i 5. klasse på Steinerskolen i Oslo. Skal hun på spillejobb i utlandet, det med privatlærer. Når vi er med hverandre hjemme, så bare, ja, skal vi leke panner eller noe sånt? Ikke panner akkurat, men ferie eller noe sånt. Det er morsomt. Men hun flink på skolen? Veldig, veldig flink. Hun så veldig god i engelsk og i matte. Det hun veldig flink. Gustav. Ja, det var i video. På vei til kringkastingsorkestret for å spille inn en låt hun aldri har gjort før. Hennes versjon av Amy Winehouse sin Back to Black. Det er noe, altså, hun virker som et veldig modent og voksent menneske som synger gjennom et lite barn. Det er en kombinasjon som er veldig fascinerende. Kjempepotensialet. Ja. Når Angelina Jordan jobber, overlates ingenting til tilfeldighetene. Hun er litt usikker på den, par steder. Denne? Ja. Ja. Hun har blitt en familiebedrift der mor gjør PR, onkel manager og mormor stylist. Jo, det er gøy, men ikke alltid lett da. Og disse valgene vi gjør for blant annet Angelina på forskjellige ting. Men vi tror det går bra. Hvordan føles det for deg å kunne ha med liksom mammaen din og onkelen din og mormor rundt når du ute og reiser? Det føles veldig bra. Og
Jeg elsker mamma og mormor. Og lillesøsteren min. Jeg starter! Ok, la du starter! Snart går turen til Hellas, Sør-Korea og USA. Men først er det et visst spinnmonster som skal erobres. Det er utrolig skummel. Jeg gruer meg litt. Kan vi gjøre det en gang til? Kan vi kjøre en annen, og så kjører vi den igjen? Nei, men en annen, og så kan vi gjøre det en gang til. Og de som vil roe ned etter dette, kan altså se hele musikkvideoen med Angelina og KORK, kringkastingsorkestret, på nrk.no.